Her har vi ved. Dette her osp, tror jeg. Er det ikke osp, Ida? Og så litt bjørk på siden der, ja. Og Ida, hun bruker vedkløyving som terapi, gjør du ikke det? Ja. Ja. Kan kroppen få lov å jobbe fysisk, og så kan hjernen få lov å tie stille. Ja, og det er veldig bra våpentrening også. Det er det. Ja. For Ida er jo ridder. Og hun må jo rir med sverd og lanse og alt mulig. Og hvis man da har som en bigeskjeft på hverdagen sin og hugger litt ved innimellom, så blir man god. Hva er det du tenker på når du hugger ved, Ida? Jeg har en tendens til å sikte litt for langt til venstre. Ja? Så jeg tenker på at jeg må justere siktet mitt, sånn at jeg treffer der jeg vil. Ja. Og så er det jo å justere da, hvor mye kraft bruker jeg i forhold til type tre, kvister, Ja. hvor stor kubbe jeg har. Og så tenker jeg på, hver gang jeg løfter opp igjen med ene hånda, så tenker jeg på om jeg har grep nok. Ja, så Det er bra. alltid like spennende. Og så prøver jeg å hogge med magemusklene. Ja. Det er jo en ting som vi trener på, å prøve å stabilisere mer med kjernen. Ja. Og da føles det som jeg bruker magemusklene til alt. Ja. Og det er jo ikke egentlig sant da, men når magemusklene har gjort for lite frem til nå, Ja. så føles det ut som magemusklene må gjøre all jobben. Ja. Så du tenker at når du skal ta og hugge med øksa, så hugger du med magen? Ja. Det er det jeg prøver å fokusere på i hvert fall. Ja. Hvis jeg da, om jeg kan ta en sånn litt. Men er dette relevant for treninga til det at du har hovslager også? Ja. Hvordan da? Så de store her, da, de må jeg ofte ta litt flere slag på. Ja. Både fordi de er våte, Ja. og fordi de er litt større. Men så har jeg lært meg det at hvis jeg bare fokuserer på sikte, Ja. sånn cirka samme sted, Se der, du. så plutselig så spretter den Shamaka. sidelengs. Det er jo litt tilfredsstillende. Den. Ja. Det er veldig deilig. Oi. Strutere, Ja, ja. vedrester. Jeg tar dere. Skal vi se da. Og da. Ja, se der. Den Trener grepstyrken. man grepsstyrke også. Ja. Herlig. Og så er det jo, jeg tenker jo også alltid på da at jeg skal prøve å ikke hogge meg i beina. Ja. Og så ser jeg, det er veldig tydelig å se at du bruker forskjellige styrker på når det ikke trenger så mye kraft. Ja. Det er nesten så du bare dytter igjennom stokken. Ja, for det, Er ospa lett å kløyve? ja, både Ja. oss på bjørk er lett å prøve så lenge det ikke er så mye kvister i det. Den Ja. der, den ligger i skamkroken. Ja, den der, ja. Den tror jeg er feil. Det er litt for mye. Den får vi bruke på et bål om sommeren når vi skal ha stort Ja. bål. For dette er jo fra en stor osp som vi felte oppe på turneringsbanen for å få større teltplass. Og så er det sånn da, jeg er ikke noe glad i å bruke motorsag, så det må Pelle gjøre. Ja. Men Pelle er ikke noe glad i å slippe motorsagkjede, så det må jeg gjøre. Ja, Og så får jeg lov å hogge. ja. Men er det ikke bra at vi kan fordele sånn at vi kan bare gjøre de tingene som vi synes er gøy? Ja. Jeg synes det er gøy å filme. Og det synes ikke jeg om noe. Nei, nei. Og så synes jeg det er gøy å prate med deg. Jeg har ikke så mye krefter til å gjøre sånne tunge arbeidsoppgaver. Så da... Nei, jeg blir jo ikke fysisk sliten av å hogge ved. Eller hvis jeg hogger ved i veldig mange timer, så blir jeg jo det. Ja. Men det er veldig deilig å ha en sånn der jobb man kan bare gjøre uten å bruke mentalkrefter på det. Ja. For det er ofte der det er tommest. Ja. Du blir tom mentalt, så du trenger å få ut... kanskje du får ut litt frustrasjon også ved å hugge? Ja, akkurat. Man kan se det på måten jeg hogger på, om jeg er sint eller ikke. Har jeg hørt da. Artig. Kan du bare dytte øksa gjennom? Ja. Og det er veldig tilfredsstillende å høre den lyden når det splintrer. Ja. Og så er jeg jo litt sånn, jeg blir jo litt sånn hekta, så jeg vil ha dem så små som mulig, men jeg prøver å spare noen litt tykke da, for at jeg vet jo at dere har mye større
vedovn eller peis enn meg. Ja. Også, men vi har også kjøkken, eller sånn kjøkken om, hva heter det, vedkomfyr. Ja. Og det å kunne ha sånn liten ospeved til å bruke i den, det er fantastisk. Og så blir det litt knebøy-trening da. Ja, der er det knebøy. Så får vi se, så får jeg sitte den veien her, sånn at Pelle ikke ser at jeg er krum i ryggen. Ja, vi får alltid høre det når vi gjør feil, men det er jo veldig bra da. Det er bare litt slitsomt. Se der, ja. Oi, det var bra. Skal vi se på lageret her. Nå begynner det å bli litt fullt. Opp under taket også. Se, så fint lager. Vi har jo, som regel så har vi kommet alt for sent i gang med vedauken. Fordi det er så vanskelig å hente ved i skogen vår sånn om vinteren. For der er det skiløype inn der hvor vi har vei. Så da kan vi ikke kjøre der for å ta ut ved. Om sommeren har vi ikke tid. Men akkurat nå har vi jo hugget disse trærne oppe på, så vi lager jo park, og da hugger vi noen trær stadig vekk. Så nå er vi veldig tidlig ute med neste års ved. Så det kjennes veldig deilig. Og så ser vi bak her, så ser vi Gargantua står, som er gravemaskin til Pelle. Vi skal nok få en video av hvordan han jobber med den også. Ikke sant, Ida? Ja, må jo det. Det er litt gøy å se på når han graver. Er det? Ja. Og så er det veldig gøy å se på hvor glad han blir når han graver. Ja, ikke sant? At vi alle sammen kan bli veldig glad av det arbeidet vi gjør. Det blir litt sånn whistle while you work. På ordentlig. Ikke bare sånn liksom glad, men faktisk at det gir glede. Da skal jeg gå videre og se på etter neste koselige arbeid som foregår her på gården, og det blir kanskje når Ida skal trene Jøndar. Da ses vi da.